Advarsel! Denne videoen kan inneholde språkbruk som ikke egner seg for barn. Hvem faen er det jeg prøver å lure? Du kommer til å se på den uansett. Jeg sier noe mer, bare synd på den der River Singer 946, som sitter i chat og bare Guys! Guys! I need support on B! Guys! Will you guys be my friend? Det er sånn det får litt sånn gjør på Team Deathmatch. I need help on C! What the fuck is C? I don't know! Anybody got ammo? He's saying Battlefield! Oh, det er akkurat det jeg tenkte. Nei, men jeg kommer til å rushe scenen, ja. Ikke hvis vi holder unna. Jeg har satt mine nice. Taket bare for å, just in case. Ok, jeg er på vei mot A her. Det var en jævel. En løpende fra B. Wow! Fett da. Wow! Kastet folk ennå C4? Ja, det er ikke, altså, bro. Folk har vel ikke gått over. Du, folk corner camper fremdeles. Men se, fire liksom. Jeg kaster en iPad i trynet på noen. Det er explosive iPad, da. Kaste en med tablet i fjeset ditt. En fra huet av deg. Åh. Noen er helpet til. Supert. Du helpet til! Han awareness er så OP. Spesielt når du ikke har headset. Jeg setter med seg Jalla Mic fra Microsoft. Fuck! Du har awareness, en kjempe-perk. Ingen som skal hjelpe meg, nei, ok. Fetta på en high! Hvorfor tok jeg av flak-sjakketen? Hva faen, polisia? Nei, men de svarte... Gå ut! Rampet ditt! Yes! Jeg kunne ikke, jeg fikk nettopp den beste kammen til rocket launcheren. Den er helt rosa. Jeg vet det. Har den jeg også. Ikke trykk, ikke kom her og trykk. Så ser jeg meg! Nei! Nei! Jeg glapp knappen. Glapp knappen, det er faen dumme størt. Det er suicide. Ta fast i måten og si det bare. Dumme størt. Gitte smørbrød! Åh, shit, den kom på A. Den er bannet på. Hvordan ser jeg et fittesmørbrød ut egentlig, Saksen? Er det sånn der, ja... Er det sånn der magmet med sånn jævla stig skynke og sånn? Masse sånn skynke som... Nei, det du gjør, ikke sant? Du tar et... Du tar en sånn liten baguette. Så skjer du den på langs. På toppen der den allerede er stekt litt hardt. Deretter så pakker du den der klipa. Steinhard med roast beef. I den klipa så dytter du massevis av majones. Åh, så deilig. Da har du et ekte fittesmørbrød. Og er du skikkelig ekkel, så bruker du remoulade, for den har grønne prikker i seg. Åh, fy faen. Fy faen, jeg kjenner jeg blir litt småkåt her, jeg ser. Nå ble jeg sulten. Ja, det er jo ikke det at jeg sier at fittesmørbrød er en dum ting. Nei, det hørtes jævlig deilig ut. Åh, kom igjen, ass. Åh, god i faen fikk de raps! Åh, hva faen var det greia? Åh, fuck! Run away! And I die dead! Faen, hva? I die dead too. Jeg tok heller suicide enn å bli tatt av. Hva er den der rullende buttpluggen for nå? Alle rapsene spawner jo med meg! Hva er den der rullende buttpluggen? Hva faen fikk du de fra? Det er raps, det er raps. Hæ? Machining rap? Raps, og ikke sånne der McDonald's raps. Nei, jeg vet ikke det. Nei, jeg trodde det var det. Og det er ikke det engelske ordet for rips, heller. Eller sang-sjangeren. Faen, det står der det gjør. Ja, det er ikke rapping, altså. Vi blir angrepet av Eminem. Åh, jeg dette raps. Åh, og så høres det ut som sånn den resebilen når de kjører. Hør bare... Run away, run away, I got to run away, holy shit. Testikkeltryne. Hvem er han der, den pungen som sitter der? Ai, kødder du med meg, de horefetta. Slapsatt og jævlig. Slapsatt og jævlig.
fitteost. What? Såkalt bultost. Jeg tappte Pokémon-data. Den jævla avgående. Nei, jeg bare så den der. Jeg tenkte noe som gjør noe skikkelig, men der var det jo ingen. Ah, fuck! Fuck, jeg spant rundt som et helvete.